Det er bra at det kommer en kamp allerede nå for søndag, så får vi prøve å revansje. Og hva er det som venter dere her i dag? Det er et godt Sarpsborg-lag med Mikkelsen som trener. Jeg får muligheten, og jeg gleder meg til å se den fronttrekka oss i dag. Det er kvikke spillere. Du har ikke den... Ligger manuaren ut med både Liseth, Innvar og Sauer. Egentlig hele... Gjøre ikke klarer å ligge på riktig... Side, men det kan skje noe her likevel. Eskissen til Tonekti avslutter. Over mål. Blir ikke hjørnespark. 5 meter for Haugesund. 7 matcher. Fått med seg totalt 3 poeng. 4 seire, 3 uavgjort for 08. Men her kan det kanskje skje noe, for sorry, Diarra er igjennom. Og der kommer skåringa for Diarra. Men igjen så er det annullert for offside. Sarpsborg 08-laget da, med flere nye inn, litt nye konstellasjoner, relasjoner som skal bygges. Kan vokses utover vi var i kampen også. Viktor Halvorsen tester venstre slegga, men klarer ikke å overliste Selvik. Her er jobb på farta. Inne i boksen. Prøver å putte den videre til Harald Nilsen Tange. Stefan Johansen veldig våken, vinner ballen, klemmer av gårde et skudd, og Selvik settes på en ordentlig prøve. Inne i feltet, der er Tebo! Med kraft og presisjon så sender Sarpsborg i ledelsen! Ja, der sitter timinga mellom disse lagene, og her gjør de det igjen. Herlig innlegg, og Eskissen, Krusnell, ingen. Bertelsen gjør det fint, driver fremover, og så sender han ballen lekkert ut til Sebastian Sonekti. Så kan du utfordre her, eller spille Bissosa, han gjør det siste, Bissosa rettvender seg, og her skårer Julius Eskissen! Ja, deres første mål! Vikne, Egil Selvik blir litt usikker. Trekker seg først, men skjønner at han bare må stå. Inne og lukter litt på det. Skremt av det han møter. Men her, header han i utsida av nettveggen. En bra mulighet for Him. Spark til Riasæter, får tid til å prikke et innlegg, han prøver et skudd i stedet for faktisk. Ser ut til å overraske Egil Selvik noe, men igjen så er avslutningen midt på mål. Så har Sande Kristiansen gått inn og tatt høyre bekken i aksjon her, men ballen detter til Bissosa. Han ser på mål, han har lyst til å prøve, han gjør det, og returen, ekkel nok. Den går rett frem, Diarra. Ikke først på den. Haugesund biter seg fast. Bruno Leite tester også skuddfoten. Her retter ballen til Daniel Jobb. Lader børsa og setter ballen i mål! Daniel Jobb! I sin første kamp fra start! Taper den viktige duellen der, FKH, men det er jo litt jobb igjen å gjøre. Avslutningen til tenåringen fra distanse, den er Sande Kristiansen. Sarpsborg 08 i førersetet. Nærmere 70 minutter spilt. Ørjasæter kan klemme til, og Selvik settes på en reell prøve. Kommer seg rundt Him her. Holder på ballen. Leveringen er god. Avslutningen er brukbar. Pareres av Karl-Johan Eriksson. Krusnell
Starter på samme posisjon, så sprer de seg utover i feltet og vinner duellen. Eriksson kommer ut og bokser innvær. Det er et godt forsøk. Med 11,5 minutter igjen av ordinær tid. Sauer. Igjen så venter Moen lenge før han blåser, men han blåser til slutt. Han blåser for, så er det han. Det har gått over 3 måneder siden sist han fikk en tellende nettkjenning. Her kan han utligne for Haugesund. Og Sari Diarra gjør akkurat det! Et ekstremt befriende spark på ballen for Haugesund-spissen. Tidspunkt for FK Haugesund. Men der blåser Christian Moen av matchen. Him er ikke spesielt fornøyd med det. Men det ender altså 2-2 i Sarpsborg i kveld. Sancho Manuara kan i hvert fall